Hola, amigos. Ja, jeg får jo starte nede her sånn som jeg pleier å gjøre. Med det grå vær og ja. Grå himmel og. Og så kan vi gå ned og så se litt her på at parkvesenet de har begynt å kutte ned det treet som blåste ned. Men de skulle jo tatt ned hele treet. Forbanna drittreet. Ja. Se på det været. Se. Nei. Trenger ikke se lenger. Trenger ikke bli deppa dere heller. Eller òg. Nei, vi ikke så veldig deppa. Vi ikke det. Har sett på værmeldingen at på søndag, da kommer våren. Da skal det bare være sol framover. Sol og sol og sol og sol. Det som er litt synd, det er at det vel cirka da Sigurd og Niklas reiser hjem til Norge, dessverre. Nei, dette her er været her er vi ikke mye fornøyd med. Ikke i det hele tatt. Når det først skulle blåse så kraftig, så er det jo bare synd at det var så lite av treet som blåste ned. Skulle hatt mye, mye mer vekk av det treet der. Det står rett og slett i veien for sikten vår. Ha en fin dag. Her er det ingen fine dag. Og det begynner vi faktisk å bli litt vandende.